Det blir for mye. Rett og slett. Åh, fiff. Hallo og velkommen til en ny video på den her kanalen. Det her er Stoffer M Gaming, og endelig tilbake med en ny video til dere. I dag tenkte jeg skal gjøre en liten ny ting. Jeg har bestilt det her. Så det blir en form for unboxing, men jeg har bestilt amerikansk godteri. Fra GameZone. Skal vi åpne og smake på det, og gi en liten vurdering på hvordan det smaker, det her amerikanske godteriet. For dere som ikke vet det, så er jeg utdannet kokk, så jeg har vel smaksløkene på plass, håper jeg nå. Vi kan vel bare begynne med å åpne pakken her. Første ting ut. Her har vi Chocolate Chip Cookie Dough Bites. Så det er... Cookie Dough er jo blitt veldig populært i Amerika å spise kakedeig. Jeg vet ikke hvorfor. Eller jo, for så vidt. Når jeg var mindre så spiste jeg veldig mye pepperkakedeig. Helt til man fikk vondt i magen. Vi prøver å se om det her smaker noe godt. Skal vi se om vi får åpne den. Se litt på forpakningene. Jeg synes det er veldig kult at Amerika bruker mye firkantesker med ting oppi. Vi bruker, i Norge bruker vi egentlig mer papir og poser og plast. Sånn ser de ut. Lukter veldig, veldig kakao av det. Amerikanerne er vel ikke kjent for å lage like god sjokolade som vi gjør her i Norge, men... Veldig søtt. Helt grei smak sjokolade. Men det er ikke den typiske kakedeig-smaken som jeg kjenner til. For eksempel hvis du kjøper is med cookie dough på en kafé eller noe sånt. Her smaker litt mer typ... marsipan, kransekakedeig. Men, ja. Etanest er de nå. God frokost, i hvert fall. Jeg skal rangere den her fra 1 til 10. Så jeg tror jeg han får en god 4. Ja, da hadde jeg endelig fått... Beklager, jeg glemte å slå på lysene første smakingen, så nå ser dere kanskje meg litt bedre. Da fortsetter vi nå oppi her. Vi har gått igjennom nå nummer 1, som var kakedeig med sjokolade på. Så kan vi ta nummer 2. Her er et sånn typisk, skal vi si, typisk amerikansk godteri som man ser på film og sånt. Det er veldig populært. Man ser de alltid. Uansett hvilken film du ser, om de er i en butikk eller om de er i en bensinstasjon og sånn, så ser du en pakke med Junior Mints. Jeg var litt spent på når jeg bestilte den her. Jeg måtte jo bare smake. Og igjen, serveres i eske. Ikke poser og sånn som vi gjør som regel gjør i Norge. Lukta veldig mint, veldig jul. Sånn ser de ut. De er litt større enn kakedeigbitene. Ja. Hvis dere kan se, så er det flytende mint inne. Ikke bra for tennene mine, men... ja. Ok. De var faktisk veldig innenfor. 1-10, så gir jeg den faktisk en 8. Veldig god. Junior Mints anbefales. Gå på neste. Skal vi se. Crunchkins.
share pack. Så det är tydligtvis som det ser ut på bilden så är det tre forskjellige typer smaker då. Kom faktiskt i pose denna gången så jag blir lite överraskad där. Ikke i pappeska som är som vanligt. Oj. Åh herregud. Mm. Okej. Oj. Jag smakade först på den den kvite. Kvit med massa prickar på. Den heter ska vara smak av bursdagskake. Mm. Det smakar lite som det sån här crispy majs invändig. Väldigt väldigt söt. Amerikanerna lika mycket socker känns det ut som. Väldigt det blir för mycket att spisa för mycket om du känner kan med. Men väldigt crunchy och god. Orange brun ish som ska smaka glazed donuts. Okej. Okay. Ja, jo. Ja. Nästa, den är brun. Ser ut som ser lite ut som det är chokladbitarna, men det ska vara smak av fudge brownie. Så bara prova den. Ja. Den smakar faktiskt lite som brownie. Det gör faktiskt det. Allt det här va. Ups. En till. Ja. Ja. Det kan vara väldigt kritisk. Så är det otroligt söt. Det är väldigt mycket. Du känner det i chakan att det är väldigt mycket socker i. Men allt i allt så är det en god textur för det är en mjuk utanpå. Är väldigt crunch ordentligt och knasande så inne väldigt sprö. Så jag likte den men fortsatt så är det lite sött så jag är lite osäker på om jag kunde spisa en hel påse kanske. Jag vet inte. Då var det tillbaka till den sista paketet. Red Vines. Det här är väldigt likt de här typ Twizzler, det heter det. Jag huskar inte. Men Red Vines det är långa röda vad jag ska kalla det. Snurrivippa. Sån ser det ut. Här är också väldigt sån populär på film. Folk sätter och tygg på det här. Har en original i rød. Smaker egentlig veldig veldig kunstig på sett og vis. God. Nesten ikke føles ikke søt i det hele tatt. Men her er også sånn det holder å spise det holder egentlig å spise igjen. Ja. Helt ok. Ja, jeg vil gi han en 4 av 10. 4. Crunchins i sted. Vet ikke om jeg sa det, men jeg gir den en 5'er. Veldig god, veldig sprø, men alt for søt. Da har jeg gått igjennom 1, 2, 3, 4 forskjellige typer amerikansk godteri. Det første var en cookie dough med sjokolade rundt. Andre var en som mange kjenner igjen, en Junior Mints. Tredje var de sprø og knasende crunchies. Fjerde da var Red Vines. Det var en spennende opplevelse å prøve amerikansk godteri. Hvis det her er noe dere har sans for, så er det bare å
gjerne like og kommentere videoen, så vil jeg se om responsen er god nok til at det her blir noe fast vi kan gjøre en gang i uka, kanskje en gang i måneden, to ganger i måneden, tre ganger i måneden. Om dere liker det, så blir jeg lag mer av det, selvfølgelig. Uansett, det her er jo da en Stoffer M Gaming, og jeg håper du likte videoen, så kommer jeg tilbake neste gang. Everything changes. Jeg har aldri fått. Det ble litt mye.